er båten klar. Og der er lyskrysset for. Oi! Det ser ut som han kommer fra nesten helt til en svøm. Og der gikk det. Nydelig. Nydelig. Lars Velle og Tom Andersen. Så bruker jeg en velkjent, men effektiv strategi har det vist over de mange årene. Og der går du til ditten. Det kan bli en god tid. Nå kan vi klappe. Der går startskuddet. Og det ser ut som det blir en god tid. Svømmeføtter også. Der. Og der er masterbånd i gang. Og det ser ut som det blir en god tid. Der er Emil Blåne. Og det ser ut som ikke vi kan helt inn. Emil går snart i mål. Der er